Hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn Norvin, og i dag får jeg se tilbake med en helt ny video på min kanal. Det er så mange tirsdag. Ok, så det er tirsdag, og da vet vi hva som skjer på kanalen. Det blir så mange. Hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn Norvin, og i dag, folkens, som dere sikkert kan se, så er vi tilbake med Survivor Games tirsdag. Hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn Norvin, og i dag, folkens, så er vi tilbake med Survivor Games tirsdag. Hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn Norvin, og i dag så tilbake med en splitter ny video. Og folkens, det er tirsdag, det er Survivor Games tirsdag. God dag alle sammen, og hjertelig velkommen til min kanal. Mitt navn er Fredrik, og i dag så skal vi spille Survivor Games 2. Wow, se det her folkens, her har det bedt meg å komme en helt ny lobby. Og det her er faktisk revamp av den første lobbyen som noen gang kom ut på The Hive. Det er jo egentlig superfett da, og vi er på nytt map. Wow, det er meg virkelig å si. Det er imponerende. Velkommen til Washington T.C. Jeg vet ikke hva T.C. står for, men det er alltid hyggelig, og det er alltid moro å prøve ut nye ting og nye maps som er på The Hive. Så vi er tilbake med Survivor Games. Det er fryktelig lenge siden jeg har spilt Survivor Games nå. Jeg hadde en serie som var veldig oppegående, og som gikk en veldig, veldig lang stund i noen måneder, som heter Survivor Games tirsdag, hvor jeg spilte Survivor Games på tirsdag. You get it, ikke sant? Og da starter vi nå. Nå har jeg kommet ut med Survivor Games 2, så jeg vil se hvordan dere... Ok, se her siste han, ja. Ok, de er sånn, ja. Åh, hva er det for noe? What, hva fikk jeg der? Jeg fikk en rakett. Request supply drop. Supply drop, ok. Ok, men det er jo kjempestille. Jeg har jo også tatt oss og nikket meg. Skal vi se, der var en kiste, vet du, den var luta. Åh, jeg er litt usikker på om jeg skal gå etter den der, altså. Men det var kjempegult, de har fått nye kister og greier og tatt. Skal vi se, han tar sikkert den. Ok, men her var jo et kjempestille map da. Men jeg vil requeste supply drop. Eller, ja, vil gjøre det, vil jeg. Portable workbench. De har fått masse kult, og de har fått masse stille på Survivor Games. Det er sikkert mye bedre enn det var før. Skal vi se, kan jeg åpne med et stensvær da. Kan fortsatt ikke gjøre det, ok. For før når du åpner en kiste med stensverd, så står det at du kan ikke gjøre det her, bla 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 bla, og så videre. Og så videre, enda et 1,8 damage. Ok, ja, siden jeg spiller på 1.8.8, gjør jeg noe for å... Jeg synes jeg får ikke... At hitsene mine, de registrerer ikke. På 1.10, jeg synes det er dritsnort. Men, oi, shit, ok, nei, ikke der. Ha den, jeg skal ikke dø allerede nå, Åh, der skjønner jeg. Ok, jeg vet, nei, gå unna. Gå unna, kompis. Jeg skal ikke dø allerede nå. Jeg trenger mat å gjøre, herregud, jeg trenger mat. Skal vi se, er den kiste her luta? Den gløder da. Er det sånn at hvis den ikke gløder, så er den luta? Det kan godt være. Ok, nå kommer jeg etter meg. Nei! Hallo, det er ikke ok, det her er ikke greit. Vær snill, slutt. Ha deg unna, kompis, ha deg unna. Der en til, kanskje jeg skal prøve å lure meg til han, så får han eller ta den som er bak, i stedet for å ta meg. Åh, ok, bare fokusere på ham der, du kan ikke gjøre det. Bare, nei, slutt da! Åh, kan jeg bare være stille, bare forlåte lute i fred da! Hallo! Du borti der, kan du komme og hjelpe meg? Hallo! Se han der, ta han! Han vil fighte for døden, han vil fighte. Ja, nydelig, herlig. Da kan jeg endelig få det å spist, og så ringe til deg. Hva enn du kan gjøre med denne supply-droppen. Sånn, åh, fytte katta. Nei. Sånn, nei, det fungerer ikke. Nei, oi, jo, kanskje det gjorde det. Nei, det gjorde det ikke. Hvor skal han egentlig nå, da? Hvor skal han? Jeg er jo ikke helt på vilsporet. Ok, jeg kan gjøre det her, kan jeg da? Sånn, der. Skyter jeg opp den her nå, skal vi se. Er det noen som kommer til å komme nå? Ja, det kommer sikkert til å komme. Jeg gjemmer meg her, ja. Gjør jeg. 50 sekunder til, den kommer. Åh, det er såpass lenge, og jeg har en gulrot til. Hvordan skal dette gå, folkens? Sånn, kommer nå. Der kommer han. Supert, og jeg fikk... Hallo, skulle jeg få noe bra da? Nei, vet du, jeg er flere spillere. Nei, glem det. Jeg skal ikke være med på leken. Jeg skal ikke være med på leken her. Det skjer ikke. Er det noe mat eller bedre kjøttsplitt her, så har jeg blitt utrolig glad, men det ser ikke ut som det er her. Vi begynner å bevege oss til restrøket, hvor det er veldig masse restauranter og sånn. Jeg har aldri vært i Washington heller, så... Jeg kan ikke referere meg til noe. Åh, herregud, det er folk igjen, altså. Åh, Jesus Christ, sier jeg bare. Igjen. Det er såpass også, ja. Skal vi se om vi klarer å komme oss unna, da. Mamma, de springer etter meg hele tiden. Dette er ikke noe artig, dette er så... Nei. Dette er ikke moro engang.
Det er ikke moro, skal du se. Kan jeg ta skyte dem ut også, eller? Kan jeg ta bare ta... Åh, det går ikke! Men her var jo utrolig tøft da. Jeg digget den nye svanghjemsen. Oi. Ikke akkurat at spillerene er mye dårligere, men jeg digget den nye greia her, at du har så mye nye... Du har nye kister, du har nye ting, du kan få mye mer spennende. Minner meg litt om sånn Minecube-aktige greier. Så nå tar vi det. Nå tar vi det nå. Kom hit nå. Der da, fikk vi i hvert fall ett kill. Det hørt så ikke det, folkens. Nå fikk vi i alle fall ett kill i matchen her, eller i gamet her da, eller i episoden her. Så nå kan du ikke klage på at det dårlig, for nå fikk jeg faktisk et kill også. Og jeg fikk faktisk en kjempebra kjøspeit også. Så utrolig fett. Hvis jeg kanskje skal gå inn her i stedet for... Nei, det er så mange hotell om her. Men der er det siste. To sikker. Åh, det er to sikker. Tre sikker. Ohoi. Oi. Åh, det er medical supplies, ja. Åh, det er derfor det var en sånn der rødt kors, ja. Gi jo kanskje litt mening også. Og her er det sup... Ok. Den er veldig, veldig, veldig grei. Sånn. En og to. Og der. Sånn, ja. Kom igjen. Kom igjen nå. Der, ja. Jeg tok en. Kødde du med meg? Jeg er så god i det spillet her, da. Fytti katta, så ikke det, folkens. Nesten MLG Pro, jo. Daven, jeg trodde ikke jeg skulle klare det der. Sånn, helt legit. Sånn, seriøst, liksom. Wow, virkelig. Nå føler jeg liksom... Hva skal jeg si? Nå føler jeg det at liksom... Mine ferdigheter med PvP, de bare... Rett ut i været. Å nei, jeg fikk ut. Ikke inn her. Vi springer hit. Ha noen piler da, det har vi. Hvor mange piler har vi? Vi har... Jeg har sett det, du. Nei, du, jeg har to diamanter! Jeg var ikke klar over at de skulle følge meg. Kanskje jeg bare tar og stryker det der, at jeg er flink. Tryk det likevel, jeg. Yes da, vi er på mitt favorittmap, Isla del Rosa. Det er utrolig godt å se at den også er her, skal vi se. Og vi skal få tak i alt, vi skal få tak i så mye bra. Bare, jeg skal ha alt sammen. Nei, slutt da. Ha vekk. Jeg skal nå hit, ok? Jeg skal ikke slutte å befølge meg. Nå skal jeg få tak i de gode kistene med alt det gode innholdet, vet du. Det skal jeg ta og gjøre, så derfor tar jeg bare å stikke rettene hit, og så tar jeg å finne de gode kistene. Jeg har hørt rykter om at de gode kistene og de beste kistene er her. Men jeg mener det var sånn hemmelig inngang eller plassen på RMAP her, men jeg tror ikke det var akkurat her. Tror ikke det. Hvis jeg kan jo bruke den bolle av enchantingen her da, kan jeg ta og gjøre. Det er ingen kiste her, nei. Jeg lurer på om ikke kistene blir plassert eller spawnet randomly i der. Yes! Supply drop. Nydelig. Der. Fishing rod og hele pakka der. Ironing godt. Tente. Vet du, vi fikk to diamanter forrige match. Det var superspennende. Skal vi se, jeg kan ta og kalle ned der. Her og enda den. Ja da. Vi kjente å bli sånn supply drop kongen vi nå. Får vi en til nå, så har vi vært kjempeartig. Skal vi se, hva er den her da? Nei, ok, det var ikke det i den her da. Var det ikke den har vært kjempeartig hvis det har vært en til der. Men kan ikke vi få noe sånn superbra i denne kisten her da? Skal vi se da, vi fikk en kake og to armhelmet, ja. Såpass, ja. Har ikke vi armhelmet? Vi har armhelmet. Og rett oppå der, så fikk vi enda mer iron. Super. Det er veldig, veldig godt å se at det er masse iron der da. Men en ting vi trenger en chestplate. Altså, jeg kan ikke fight nå. Det er greit at det er Assassin's Creed eller pakka der, men vi kan ikke fighte hvis jeg ikke har en chestplate. Det går ikke. Det er jo som å be om å dø, da. Det går bare rett og slett ikke. Det er umulig. Det er en person. Jeg vil ikke fighte hvis jeg ikke har en chestplate. Det vil ikke jeg. Her da. Chestplate. Nei! Åh! Her en til. Åh, han vet hvor jeg. Vi må springe. Han vet hvor jeg. Han kjenner å ta meg. Opp her. Kom igjen nå, opp her. Der da, nå er hun skikkelig Assassin's Creed også. Hun bare klatrer i liana og sånn her da. Oi. Han har faktisk chestplate også, har han. Han har chestplate også. Han vil ikke det, nei. Han vil ikke noe lenger, nei. Vær skummel, kompis. Skal vi se, han blir sikkert dritredd for det der Assassin's Creed-skinnet mitt, vet du. Det er helt konge, jeg vet det her, vet du. Det er det som er den lure strategien i Swan Games. Det er å ha et skremmende skin. Men det er dårlig med chestplate her, altså. Det er fryktelig dårlig, ja. Deathmatch. Hallo! Du kan ikke begynne deathmatch når jeg ikke har chestplate, vet du. Det går ikke det.
Dette, nå må jeg virkelig finne meg en chestplate, ass. Fy flate, nå stresser jeg sånn skikkelig masse også. Jeg har ikke en chestplate. Hvordan skal det være lov, dere her, da? De to siste sånne her, det er mine to siste håp. Ja, vi fikk en chestplate. Kanskje verdens verste chestplate også. Oi, er ikke en chestplate her, da? Nei, ikke her, nei. Men her, da? Nope, det var ikke det. Her var ikke noe bedre chestplate, nei. Jeg krysser fingrene. En ting som er faktisk utrolig kult, det er at kompisen min, Sumarius, har faktisk vært med, eller har faktisk laget meg her sammen med to andre. Åh, herre Jesus. Altså, jeg har ikke engang chestplate, folkens. Jeg har ikke engang chestplate. Hallo, Luke, liksom. Du kan bare ta meg, vær så god, bare ha deg unna, kompis. Jeg har ikke engang chestplate. De her er sånn skikkelig gode folk da. Nei, og der heter de du, ja, halla, kompis. Det her går jo absolutt ikke. Men en ting som jeg er veldig glad for, og det er at jeg i alle fall klarer å komme meg til deathmatch. Det er jeg veldig, veldig glad for. Men nå er ikke akkurat den største, hva skal jeg si, den største warrioren her som en skikkelig krigshelten. Nei, jeg er ikke det. Overhovedet ikke. Jeg var en gang i tiden utrolig svett på det spillet her, men ja, hvor lenge siden jeg har spilt sånn games nå? Det begynner å bli sikkert et halvt år siden siste gang. Jeg husker ikke siste gang jeg lovet min forrige sånn games video der. Så her da, får jo bare dritt. Kan vi få noe sånn kjempebra, eller kan ikke bare få en sånn superbra runde her da? Der har han sverd, da stikker jeg. Og han fikk chestplate også, et utrolig bra chestplate. Skal vi se, det fikk jeg også. Ja da, olé, olé, brusjan. Dette kan jo gå egentlig utrolig bra da. Jeg tror matchen her kan bli faktisk ekstremt bra, hvis jeg bare setter litt innstilling i hodet mitt at den matchen her skal gå bra. Er det Void eller er det noe som ikke lå der? Der, yes, ja da. Nå vet du, det her tror jeg kan gå faktisk ganske bra. Jeg håper i alle fall det går veldig, veldig bra. Så jeg skulle gjerne ønske at jeg hadde litt bredere sverd, det får jeg håpe i alle fall at jeg får her. Her ser det ut som det er en liten grottingang også, eller så er jeg bare så feil. Det er i alle fall et eller annet her, ja. Det så ut som det var ett eller annet snart her, ja. Så det er sikkert noe kode eller noe greie for å komme seg inn hit. Med andre ord, rettere sagt, ting som jeg ikke kan. Men å komme oss ut er ikke noe problem. Men her siste også, med ingenting. Ok, vi får i hvert fall prøve å request en supply drop da. En supply drop. Der en spiller. Jeg ser deg, kompis. Jeg ser deg. Jeg ser deg ikke. Her er også chestplate. Kjempebra. Med ikke noe spennende. Skal vi se lenger opp her da. Om det er noe skikkelig spennende her. Jeg tror ikke det. Jeg tar og går opp siden i stedet for å følge til veien, for her har faktisk mange kister. Å, yes da! Her fikk vi endelig. Så er det jeg ønsket. Å, masse sticks! Kjempebra, det trenger ikke jeg. Mens du slår deg, kompis, så skal jeg gå opp i denne Oompa Loompa-træren her. Sånn. Så skal jeg supplyer opp her nå. Skal vi se, hva skal jeg gjøre? Jeg skal gjøre sånn her, sånn skal jeg gjøre. Ok, du, ikke slå meg ut. Han slapp å slå meg ut. Ok, supply droppen min. Han døva, yes da, han døva. Jeg skal tingene hans, hvor døva han? Og så skal jeg ta den her først da. Der, yes da. Vi snakker nå, kompis, Herlig. Nå snakker vi. Så bra, han døva. Nei, folkens, vi har kanskje en sjanse på å vinne gamet her. Helt sykehus. Akkurat nå så tar jeg bare det som er bra. Rett og slett, det var utrolig mange sticks her. Skal vi se, jeg skal komme opp i et treus her, hvis det går noe til å gå opp her. Jeg kjenner bare det kribler inni magen min, ass. Det kribler skikkelig også. Skal vi se, nei, jeg gikk ikke noe til å gå opp. Skal vi se, er det noe til å gå opp her da? Forhåpentligvis så går noe til å komme opp her. Nei, det står på datumet som jeg har. Der ja. Er det en hemmelig inngang opp hit, eller? Til huset? Hvis ikke, så skal jeg søle meg og lage meg etter, for nå ønsker jeg sikkerhet. Nå ønsker jeg å være trygg her. Trang ikke en der, sånn. Kake, det kan jo være ganske kjekt å ha. Kobweb og egentlig, men jeg tror jeg kjente å få bruk for det. Det er så vanskelig, altså, så mye vanskelig valg her. Herregud. Jeg føler at jeg kjente å angre på det hvis jeg ikke tar det med, liksom. Men dette var jo et superfett map da. Så har vi også et skjermetable der. Jeg har ingen leveler nå. Jeg har brukt en skjermetable. Men ellers så har jeg ikke sånne leveler. 30 sekunder igjen, jeg må si det. Oi, jeg ser deg der, kompis. Jeg ser deg der, din lille luring. Han går opp. Der han, ja. Han går opp vannet.
Det er ikke helt torsken heller. Det er ikke torsken heller. Road like Yazi, Yazi Brjan, Yazi. Og så er det en der som ikke har skrudd av aimbotten sin. Du da, hva skal du gjøre? Ja, why? Hvorfor? Kan ikke du bare gå til meg? En gang til meg. Hit, kom hit. Der da, ok. Jeg skal være litt unfair mot den da, det skal jeg være. Jeg skal være såpass snill. Skal jeg ta oss vel? Se på hvordan dere fightinga er i dag, det er helt sykt. Det er litt artig å se da. Jeg skal ikke være så slem. Kompis. Jeg skal ikke ta det. Jeg skal bare gå og lurke til den her nå. Der avslørte jeg jo at jeg har fin stil. Ok, vil du skyte meg nå? Skyt du meg nå, kompis, så er det no peace time, skulle du si. Da er det ikke noe fred lenger. Samme med deg, kompis. Ok, da er det... Da er det no mercy for deg også. Beklager, kompis. Men sånn blir det til når du slår meg. Han her skadet jo ekstremt masse da. Det var helt sykt på hvor masse han her skadet. Beklager hvis jeg ikke snakker så veldig masse nå, men jeg er veldig, veldig fokusert på å i hvert fall prøve å vinne det her. Dette tror jeg blir en ekstremt intens kamp. Skal vi se, nå er jeg bak igjen. Halla, kompis. Halla. Du, kompis. Du. Og så eksperten Steffen. Kjempebra, kjempeartig. Han der slo meg, og da var det no mercy. Hallo, kompis. Ja. Han der skadde sinnssykt masse. Nei, jeg vil ikke at du skal gå på den der, egentlig ikke. Det skal gå fint. Jeg tror denne begynner å bli veldig, veldig av følelsen med nå. Nei! Jeg får ikke til helvede, jeg får ikke noe til. Han har mye bedre sverd enn meg også, det er det som er greia. Han har en kjent på sverd også. Nei, jeg har ikke sjanser, jeg får ikke til å slå den engang. Der var den, ja. Der vant den på en eller annen rar måte som jeg ikke fikk engang slå den heller. Der døde, ja. Se der, ja. Ser du det? Men det var jo i alle fall kjempeartig. GG, det var jo veldig, veldig kult å spille Swagames 2. Så da må jeg si tusen takk for å se videoen. Ta gjerne og legge en tommel opp. Ta gjerne og kommenter hvis du ikke har gjort det. Og ta gjerne og abonner, så får du en fantastisk fin dag videre. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Ha det bra.